kunnskap har aldri vært viktigere. Det skaper muligheter for det vi skal gjøre i dag. Og i morgen. Velkommen til en ny sending her fra DN-teltet i Arendalsuka. Nå skal det handle om den digitale arbeidsplassen, frihet, samhandling og overvåkning. Jeg heter Vegard Kolbjørnstrud, jeg førsteamanuensis på Handelshøyskolen BI, og seniorforsker i Accenture. Med meg har jeg et kjempebra panel med Silvia Seres, introduserer henne hvert øyeblikk, og Signil Nystad Blekastad. Så velkommen til dere begge to. Vi skal få noen korte innledninger fra hver av dere først, før vi diskuterer dette her, og så regner vi med at vi får løst alle verdens problemer, i hvert fall de digitale, før vi er ferdige med denne halvtimen. Silvia Seres, hun teknologiekspert, investor, rådgiver, entreprenør og forfatter. Hva tenker du om den digitale arbeidsplassen og den tilværelsen vi nå på vei inn i? Takk, Ågren. Jeg tenker antagelig for mye til å bli ferdig på 6 minutter, men jeg skal prøve å styre meg. Så det første jeg tenker at det virker å være det hotteste tema denne uken her i Arendal. Der hvor vi snakket veldig mye om livslang læring og omstilling og evnen til å løfte samfunn for 2 år siden, så snakker vi nå veldig mye om hvordan blir dette her etter korona. Hvordan skal vi jobbe? Hvordan skal vi lede? Og jeg tror at det som veldig viktig at vi må ikke gå glipp av denne krisen. Corona har lært oss om å bruke noen digitale verktøy. Vi må samtidig ikke tro at vi har blitt digitalisert, for det har vi faktisk ikke. Det å være litt ok på Zoom og på Teams omtrent like avansert som ungene våre som på Snap eller på Fortnite. Vi har lært å bruke noen gode kommunikasjonsverktøy digitalt, og vi har fått eksperimentert med det å jobbe distribuert, hjemme og på en hybrid måte. Og det som jeg tror veldig viktig at når vi nå snakker om denne nye normalen og hva den blir, at vi tar et aktivt standpunkt, at det ikke sånn at nå skal vi se hvordan det blir, og så får vi tilpasse oss så best vi kan, men å tenke at vi har en mulighet faktisk, kanskje den største på 100 år, for å omdefinere arbeidslivets premisser. Utrolig viktig endring som på gang her nå. Fra mitt perspektiv som teknolog, så jeg vet ikke om det så innmari mye nytt her egentlig. Disse verktøyene har ligget tilgjengelig i 3, 4, 5 år. Men de har blitt veldig mye bedre det siste året, for de har endelig blitt testet, og de har blitt testet på massene. Det som veldig spennende egentlig som en gründer. Jeg leder et lite selskap som heter Learn. Vi driver med bedriftsopplæring for bedrifter, men da ved å samle innovasjonshistorier fra bedriften selv. Det sånn bottom-up innovasjon, ikke styre eller Accenture som forteller ansatte hvor fremtiden går og så videre, men ansatte selv. Og vi har jobbet digitalt, alle våre opptak digitale, og vi har distribuert digitalt, men vi jobber også som ansatte digitalt. Og vi har ikke hatt kontor, egentlig, noen gang. Vi har eksistert i 3 år, før 1. august i år. Fungerer kjempefint, bortsett fra at det sosiale mangler. Og nå må jeg egentlig tvinge folk til å møte opp på jobben 1 til 2 dager i uka, for de synes de mer effektive hjemmefra. Det gjør at jeg kan ansette teknologer, som det veldig vanskelig å finne, og det markedet i Oslo tømt, men det finnes kanskje flinke folk i Brønnøysund eller i Indre Finnmark. De kan jeg ansette uten noen problemer. Og dette her med å jobbe distribuert har vi også fått trent oss på. Det som jeg synes vanskelig i det hele, det å samle folk rundt strategi, samle folk rundt det kreative, det krevende, og det som veldig kompleks. Altså det som krever mennesker, og det vi ser det blir en slags fag versus folk diskusjon i når du ansetter og når du utvikler folk. Jeg hører i diskusjoner her i Arendal denne uka at vi snakker om dette her. Og så det noen som sier at nei, altså, nå kommer vi tilbake på kontoret, vi må jo møtes, og det veldig mye bedre å jobbe på jobb, og et kontor ikke bare et sted du sitter bak en skjerm, det veldig, veldig mye mer. Så vi må tilbake til kontoret. Og så det noen som sier at nei, vi har nå lært at vi jobber veldig mye bedre hjemmefra. Det veldig effektivt. Det
det veldig fokusert, det veldig, ja, mange fordeler. Vi kan diskutere fordeler og ulemper senere. Det som jeg tror at det blir ikke enten eller, det blir hybrid. Og det vi nødt til å være flinke på å spørre våre ansatte, hvordan det, det passer best for dere kollektivt og for deg individuelt? Og så må vi tilrettelegge for at folk skal klare å jobbe i denne nye hybride settingen. Og jeg tror vi har ganske kort tid på oss, fordi jeg tror det kommer til å være en ganske stor eksodus av folk fra bedrifter som ikke tilsvarende fleksible til de som det. Jeg tror at vi nødt til å tenke på norske behov og norske fordeler oppi dette her. Vi kanskje det samfunnet i verden som best bredbånds- og sånn gadget-tilkobling hos alle. Så jeg tror summen av dette her at vi må tenke på hvilke styrker vi har som samfunn og som bedrifter og som individer, og så finne denne nye hybride normalen på en veldig aktiv måte. Hvordan dette skal reguleres og tilrettelegges av arbeidslivsorganisasjoner, av organisasjoner, det tror jeg blir et kjempestort spørsmål, og jeg håper at dette et veldig aktivt fremgangsmåte her da. Spennende. De digitale mulighetene her har vi nå smakt på, særlig på det med at vi kan jobbe distribuert. Det har jo stort sett betydd jobbe hjemme så langt. Og at det blir mer fleksibelt med tid og sted, og hvem som jobber hvor, og at man ikke må bo umiddelbart i nærheten av arbeidsgiveren, og at det finnes større toleranse for det. Dette jo trigget av pandemien, fordi vi ble liksom sendt hjem, hele gjengen. Og så var teknologien relativt moden, i hvert fall på sånn videokonferanse og sånt, og det kunne nå drives av de fleste. Det liksom en konkret mulighet til hvordan arbeidshverdagen og kontoret og jobben ser annerledes ut. Det jo andre teknologiske trender også, og du liksom dypt inne i det. Hvis jeg skulle utfordre deg, det, hvis du skulle trukke fram en annen sånn, en vesentlig sånn digital mulighet for endret arbeidspraksis, hva tenker du på da? Altså, jeg pleier å snakke om at hverdagen vår og samfunnet vårt endres av 12 Gutenberg øyeblikk som treffer oss på en gang. Og jeg kan nå gå dypt inn i VR, eller jeg kan snakke om nye smarte nettverk som på en måte distribuerer funksjonaliteten lokalt. Vi kan snakke om fintech, og det er massevis av muligheter, men jeg tror det som viktig her å tenke at digitaliseringen foregår på tre plan. Effektivisering, strategi og bærekraft. Når det gjelder effektivisering, så tror jeg på de nye verktøyene for kommunikasjon, og jeg tror hvis vi ser på sånne ting som legebesøk, Da pandemien traff, så før pandemien da, så hadde vi noe sånn som 10% videokonsultasjoner. Eller 10% av befolkningen som var positive til videokonsultasjoner hos lege. Etter en måned med nedstengning, så var det 85%. Når vi nå kommer tilbake, så det ikke sånn at det blir tilbake til 10%. Vi beholder ikke 85%, men jeg tror at mange av oss har lært at noen ganger passer det egentlig å snakke med legen på video, det fungerer helt ok, og andre ganger vil jeg faktisk se den personen i øynene. Og jeg tror at den effektiviseringen veldig viktig, det vi gode på. Det som jeg tror vi må bli bedre på, det strategisk digitalisering, endrede forretningsmodeller, og der tror jeg det masse teknologier som i grunn digitale, som endrer kjernen i bedriftene, og dermed også arbeidet ditt. Eller mitt eller alles. Og det tredje dette med bærekraft, og bærekraft ikke bare grønn og klima og mindre reising og tjohai fra hytta, men jeg tror at det den grønn, rød og blå, og den røde bærekraften dreier seg om antipolarisering. Og jeg tror det skapes et nytt stort digitalt gap mellom oss, kunnskapsgap, maktgap, økonomisk gap, og det vi kan gjøre med digitale teknologier for å minke det gapet også utrolig viktig. Så det, men jeg ville fokusert da på plattformer som en måte å jobbe på, hvis jeg skulle liksom snakke om en digital ting som endrer arbeidslivet vårt. Ja, supert. Tusen takk. Her fikk vi mye å tenke på. Stignil, hvordan dette her nå? Nå har vi masse digitale muligheter. Det vel ingen skjær i sjøen, det vel? Eller det sånn at når ting digitaliseres, arbeidsprosesser, kommunikasjon og så videre, så legges det jo en digital spor overalt? Det vel gullkorn vi kan gå og plukke og gjøre hva vi vil med, eller hvordan det? Hvilke muligheter og hvilke utfordringer ligger i det
For vad handler den dataen om? Vad kan den brukes til? Vad med arbeidsplassen og så videre? Ja. Jeg jo jurist og har den innfallsvinkelen inn til det her. Da. At jeg kan mye om reglene og har tanker om hvordan det, hva vi må passe på da, for å bevare den her fine balansen som vi har per i dag da, i arbeidslivet. Vi jo veldig heldige i Norge som har et arbeidsliv som så balansert. Hvis du går til USA så ser man at det mange artige verktøy man har tatt i bruk for å overvåke de ansatte som vi kanskje ikke kommer til å se så mye til her i Norge. Vi jo heldige, vi har en flat struktur med sterke fagforeninger som sier fra når arbeidsgiveren går for langt, og vi har lovgivning her som passer på. Jeg tenker på selvfølgelig personopplysningsregelverket med GDPR i spissen, som jo et nytt regelverk som har styrket rettighetene, og så har du arbeidsmiljøloven med retten til medvirkning og forsvarlig arbeidsmiljø. Det kommer jo inn som sånn veldig sterke rammer, men det noen utfordringer likevel, sånn i praksis. Og det ser jeg fra min hverdag som ombud i en stor virksomhet, og ikke minst fordi jeg jobbet i datatilsynet før, så der har jeg jo vært borte i mange forskjellige tilfeller. Og en sånn stor og viktig utfordring er jo selvfølgelig, eller en utfordring, et fakta, er jo rett og slett at de tekniske mulighetene til å kontrollere og overvåke de ansatte har jo blitt så enorm, og da teknologien har blitt så billig. Så det er så lav terskel for å ta det i bruk, rett og slett. Og da tenker jeg ikke på typisk sånne verktøy som sånn her analyse av hvordan du bruker tastaturer og muser for å se om du følger med eller om du jobber eller ikke. Det liksom den type, det ikke den. For det også tilgjengelig, og det brukes mange steder i verden. Ja, det brukes andre steder i verden. Vi har heldigvis ikke sett det så mye i Norge. Men det jeg mer opptatt av den her underliggende, litt mer sånn skjulte, som alle yrker, så bruker man jo ulike typer teknologi og verktøy som har helt legitime formål. Som står med styring, kommunikasjon, ikke minst sikkerhet. Og det er jo ikke overvåking og kontroll som er formålet med disse verktøyene, men de innebærer jo en sånn massiv behandling av personopplysninger om de ansatte. Altså hvordan de utfører jobben sin, hvor de befinner seg, og det gjelder jo hvis du yrkessjåfør, det gjelder hvis du kundebehandler på et kundesenter, om du byråkrat eller hvor du er. Alle verktøyene innebærer masse med behandling av personopplysninger. Og det må de gjøre, det skal de gjøre, selvfølgelig. Men de må jo bare passe på at ikke det går for langt da, altså at ikke vi ender opp med å få et sånn overvåkende arbeidsliv, at summen til blir for mye, at du for eksempel virksomheten har for mange kontrolltiltak, at man har for detaljerte rapporteringer, at det feil folk som har tilgang og så videre. For da kan det bli et uforholdsmessig inngrep rett og slett i de personvernet, og det kan gå utover arbeidsmiljøet. Det kan bli veldig stressende å være arbeidstaker rett og slett hvis du blir målt på alt hele tiden da. Og det tenker jeg, det er ikke så stor grunn til å bekymre seg for oss som de fleste som er på Arendalsuka, da, med sånne frie yrker der man ikke har sjefen sittende på skuldra. Men det er mer de mer sånn yrker som, der det er ufaglært arbeidskraft som lett kan byttes ut, og som det kanskje ikke er så populært å være fagforeningsmedlem heller. Så det er litt skjevhet her hvor jeg tenker det er størst fare. Og så er det jo sånn da, i personopplysningsretten at et sånn viktig prinsipp er det her med formålet, at hvis du skal bruke det til, du skal bestemme på forhånd hva formålet skal være, og da skal du holde det til det, da skal du ikke bruke det til andre ting, for eksempel å kontrollere de ansatte. Men så er det jo sånn da, at når vi da sitter på disse mengdene med opplysninger, det er så lett å kjøre sammen systemer, så blir fristelsen ofte for stor. Altså det er mulighetene, det er for lett å gjøre det. Og det så jeg ofte i datatilsynet som en typisk case, da, at når det kommer en arbeidstvist, når det kommer på spissen, altså i det daglige så går det greit, det er ikke noe man tenker på, men når det kommer på spissen så tok arbeidsgiverne i bruk alle mulige teknologier. Da. Kanskje for å bygge en sak hvis det var en ansatt de ville bli kvitt og så videre. At man liksom, ja. Så det er det en reell risiko for som vi må være klare over, at den kan bli brukt. Så det er den ikke ment som det. Og så tror jeg også det er viktig at vi tenker på at ikke alle arbeidsgiver der ute har den kunnskapen man trenger. Altså, da tenker jeg på teknisk kunnskap, men også juridisk kunnskap om reglene. For hvis da, på en måte, for å kunne bruke teknologien riktig, så må du ha kunnskap. Hvis du bruker det ulovlig, så blir det arbeidstakeren som blir den tapende parten her. Og det kan du jo si at det er jo ikke lov til å bruke det på den måten, men når det først blir brukt, så er skaden skjedd, og da vil det som regel være arbeidstakeren som er tapende. Det er veldig få rettssaker som går på arbeidsliv og på det her området, så når først det er skjedd, så er det ikke så mye mer å gjøre med det.
Altså den här tekniska kompetensen och den här juridiska kompetensen, den må upp. Jag tror rätt och slett beställarkompetensen är för låg. Alltså det kan för lite om vad man ska köpa av teknisk utstyr, och då man inte kan nog, så får man heller inte satt in skrudd samman verktygen så att de passar din bruk och stilt in som är personvärn som standardinställning, som är liksom det fina begreppet i personvärnsrätten. Ja. Ja, och regelverket, det kan jag ju, har ju faktiskt skrivit bok om det här, så jag vet att det är komplicerat. Den har jag här. Och det är komplicerat, och du måste förhålla dig till flera regelsätt, och då är det egentligen inte så rart att inte alla små och stora verksamheter som inte kanske driver med det här i sin kärnverksamhet har den kompetensen som trengs, och då går det rätt och slett fel in emellan det. Mm. Så det, jag menar inte det är något svart bild och smartmala det här. Jag menar inte att det är något sånt, ja, att vi ikke, det här kan gå bra. Vi kan absolut få till begge delar, vi måste bara vara väldigt bevisst underveis då. Okej, okay. Jag är ju en lite sån enkel fyr från landet. Så jag tänkte att liksom nu kan vi nå få en färdig kategori, men liksom här alla teknologierna, den är tommel upp, den är tommel ner, den är tommel upp som personvärdsmässigt, men det var tydligen inte så enkelt. Så det handlar då kanske väl så mycket om hur vi brukar det och till vad. En den enkelte teknologin och vad den liksom, om den är grej eller inte grej. Och du slår ett slag för kompetensen på både känner regelverket. Jag beklagar, jag introducerade dig inte skickligt. Du är ju personvärnombud i KLP och har ju ansvar för att sörja för bland annat att regelverket blir fullt i den verksamheten. Kan du si lite om, för här är det ju någon avvägningar, för hvis man tänker på många av de digitala möjligheterna ligger ju på att med mer data, digitalisering för att alla handlingar och tillstånd genererar data. Det gör ju att vi kan finna mönster i de datane, och det kan också hjälpa oss i jobben vår. Så på en måte så är det så att desto mer data vi har om jobben vår, desto bättre hjälp eller stötte kan vi få från teknologin. Men det kan ju då självklart också brukas till övervakning, kontroll, till och med undertrycking för den saks skull. Hvordan liksom närmar man sig den typen av problemställningar i praxis? Ja, nu ska du få slippa att utlevera arbetsgivaren din, men ta en fiktiv verksamhet. Ja, jag tänker min verksamhet, alltså i finansbranschen där är det ju väldigt mycket som är reglerat. Jag tänker det är kanske inte där man ska vara mest bekymrad. Men sån, hvis man ska lyckas med det här, så tänker jag att du måste involvera de ansatte. Det är väldigt viktigt att på något sätt få de ansatte till att vara med och förstå, för hvis inte du själv har kompetensen, så klarar du heller inte att förmedla till de ansatte hur ting fungerar och förklara för de tillitsvalgte, så att de kan komma med inspel och på måte bruka sin medverkningsrätt. Så alla parter måste på måte öka sin kompetens och tas med hela vägen. Och en sån viktig princip i personvärnsrätten är det här med att tänka personvärn från starten av, inbyggd personvärn helt från att du börjar planlägga, så ska du ha det med dig i bakhuvudet. Och inkludera de anställda, tänker jag, är helt centralt för att ge en sån känsla av tillit och känsla av kontroll och på måte inte känna sig övervakad av man. Så medverkning blir viktig, och det händer ju också att de som gör jobben kan en del om jobben sin, så det kan vara nyttigt att bruka det in i utvecklingen också. Vad slags reflektioner gör du det här, Silvia? Här är det någon avvägningar, det är helt massa möjligheter vi kan ha liksom fått väldigt mycket här, men det är lite som dynamitten. Alltså, är dynamit bra eller dålig? Ja, det kommer an på vad du brukar den till, ikke sant? Ja. Vilka erfaringar har du på detta område? Möter du personvärnsproblematiken i din vardag? Ja, hela tiden. Och först ska jag kasta in en liten brandfackel till här. Jag menar att vi skönner inte förretningsmodellerna till Silicon Valley. Hela förretningsmodellen deras baserar sig, för alla sällskaper där baserar sig på att samla så mycket data som du kan och så finna ut hur du kan lage någon tjänster som du kan tjäna pengar på basis av de datane. Ja. Så de vet inte utgångspunkten vad de ska bruka med de datane, och de har stora kontingenter av världens bästa jurister som lager alla dessa här agreements som vi signerar alla samman på. Så när vi säger ja till Google och ja till ditten och datten på mobiltelefonen våra, så har det i genomsnitt 70 apper på telefonen deras som samlar lokationsdata om deras, som samlar om deras står i vater eller icke data, och de vet egentligen för deras vet det själv om deras är gravida, deprimerade och lika Trump.
ikke sant? Og dette her skal de finne noen tjenester som de kan tjene penger på etter hvert. Det kan være kombinasjon av forsikring og helse. Det kan være sikkerhet, det kan være riktige medier, det kan være Cambridge Analytica med politisk påvirkning. Og det dette de store dataselskapene bygger når de skal bygge smarte byer for oss og smarte ditten og datten. Og vi kan sitte i Norge og si at vi liker det eller liker det ikke, men det omtrent like effektivt som å ikke like tyngdekraften. Dette skjer, og noen skal tjene store penger på det. Og det som viktig for oss å forstå det og finne ut av hva kan vi gjøre som riktig for oss. Tre, fire, fem ting. Teknologi aldri god eller slem. Teknologi nøytral. Det bruken av teknologien som bestemmer om den blitt bra eller ikke. Altså, tenk på kjernekraft da. Uten den så hadde vi ikke hatt hverken atomreaktorer eller røntgen eller mye annet, men også vi fikk atombombe også, ikke sant? Tenk på vaksiner, tenk på antibiotika. Det som kan brukes kan alltid misbrukes også, enten for å tjene masse penger eller for politiske eller andre hensikter, ikke sant? Teknologi det vi mennesker gjør. Og så det viktig at de snille kan mer enn de slemme. Og så det sånn at det en determinisme i dette her også. Hvis det mulig å lage det, så kommer noen til å lage det. Det ikke sånn at vi kan bestemme oss for at vi liker egentlig ikke AI, og vi vil ikke ha AI, artificial intelligence, i jobbene våre og så videre. Jeg har ombestemt meg når jeg skulle svare på ditt spørsmål om viktigste teknologi som, eller digitalisering som endrer våre jobber. Jeg snakket om plattform, altså alle jobber blir sånn type Uber for X, Airbnb for X og så videre. Men enda viktigere at alle jobber skal basere seg på AI, artificial intelligence. En lege kommer til å konsultere AI, en sykepleier kommer til å konsultere, det kommer til å være vevd inn i det vi gjør. Igjen, bra eller ikke bra, det eneste måten å løse det kjempeproblemet, men det ikke nok helsetjenester for oss alle sammen som skal leve alt for lenge og forvente samme nivå av helsetjenester som det vi har i dag. Så dette blir laget. Det viktige at vi har jurister som tenker på dette her, at vi har politikere som prøver å forstå hva det som vi må passe på. Og hvis ikke dere gjør akkurat det du gjør, ikke sant, så ender vi opp med at, tenk på smittesporingsappen under korona. Vi ville ikke gi våre data til norsk stat for Gud forby at de vet til enhver tid hvor vi. Men dere har ikke noen problemer med å gi det til de 70 appene i telefonene deres. Og da kan Google om 3 år komme og tilby dere optimalisert helsetjeneste, for de kjenner dere bedre enn det dere kjenner dere selv. De kan fortelle Oslo, byen, hvor skal vi bygge den neste tunnelen, eller hvor skal vi utvide den neste sykehuset, eller hvilken utdanning trenger befolkningen vår mer av, fordi det det de kan analysere seg frem, og så det litt farget av hvem de har av partnere, for at partnerne deres må jo tjene litt penger på dette her også. Det forretningsmodellen deres. Det bedre at våre aktører, private og offentlige, gjør det? Eller det bedre at Google og de andre store Silicon Valley, Seattle eller Kina-aktørene gjør det? Og det derfor det veldig viktig at vi gjør det, fordi det sånn vi lærer, og det sånn vi kan regulere dette, så vi beholder demokratisk selvbestemmelsesmulighet fremover. Ja. Så her det om å gjøre å være proaktive, både regulatorisk og mer sånn utviklings- og anvendelsesmessig, hører jeg deg si. Når det gjelder kunstig intelligens og personvern, så ledte jeg en studie for noen år siden, hvor vi så på det opp mot ledelse, og et av utsagnene som vi ba lederne ta stilling til, var «Jeg komfortabel med at intelligente systemer overvåker og evaluerer jobben min». Helt enig, helt uenig og alt mulig imellom. Da var vi blant de mest skeptiske i verden, så rundt 14% av de nordiske lederne, og i Nord-Europa egentlig, de sa at de var helt komfortable med det. 61% av kineserne sa det samme. Helt enige at de var helt komfortable med at et intelligent system kan overvåke og evaluere dem på jobben. Hvor det de teknologisk utvikling foregår? Hvis du har nevnt Kina og Silicon Valley, holdningen ikke helt det samme der. Ditt poeng har vært å liksom gripe det sånn proaktivt. Hvordan merker vi dette her når det andre som har utviklet Signal? Det praktiske
konsekvenser av dette med teknologien som vi bare kjøper hverdagslig til, altså inn på arbeidsplassene våre også, eller, hvordan slår det ut? De vanligste verktøyene våre, kan de brukes til å overvåke oss, eller er de helt trygge? Ja, hva skal jeg si? De er jo trygge. Jeg tenker vi må jo stole på at arbeidsgiverne tar de i bruk på riktig måte, at vi i utgangspunktet kan være trygge, men vi kunne ha tvil om at det genereres veldig masse opplysninger, som du på en måte har jo alle helt kontroll med hva det kommer til å bli brukt til, og på, det gjør det ikke. Og da tenker jeg, når du nevner, tenker jeg Office 365 for eksempel, som jo noe som vi bruker alle sammen, og som for Guds skyld er et veldig, veldig bra produkt som har gjort at både vi og veldig mange andre har kommet oss gjennom denne pandemien med kommunikasjon, så det er ikke meningen å si noe negativt om det, men det innebærer en voldsom behandling av personopplysninger om den enkelte medarbeider, og det kreves at arbeidsgiverne er på og hele tiden er på ballen og tar stilling til alle, altså Office-pakken, den rulles jo ut en etter en etter hvert som de kommer på nye moduler. Det er jo ikke sånn at det er en ferdig pakke at du gjør vurderinger en gang. Der må du jo ha folk som sitter og følger med på det som kommer av nye moduler. Ser, må vi skru det til annerledes? Må vi gi noen retningslinjer, for eksempel? Bare det som kom nå når vi begynte å sitte hjemme og ha Teams-møter alle sammen. Hva skjer med alle møtene? Vi kan lagre de til evig tid. Vi kan dele, gjøre opptak og dele med hvem som helst. Det slettes ikke hvis du ikke setter inn en slett krav på det. Altså det kan vi liksom, det må vi ta aktivt stilling til. Hver enkelt må ta aktivt stilling til hvordan de vil bruke det for at det skal være greit. Og det der er litt bekymret for kompetansen om, og de praktiske, tekniske mulighetene om virksomheten har det de trenger da, for å klare det. Spennende. Helt på slutten så vil jeg spørre litt sånn, du må svare litt kort. Hvis du skal nevne en eller to råd til ledere knyttet til digitalisering av arbeid og personvern, da begynner jeg med deg, Signil. Hva vil ditt råd være? Først lær seg jussen i det, så bygge opp kompetanse og teknisk kompetanse, og så er det jo å involvere de ansatte. Være åpen om alt og involvere og få på en måte gjøre det her sammen sånn at man vi klarer å holde den her balansen som er så bra som vi har i dag og at vi kan klare å ha den fremover. Bra. Hva med deg, Silvia? Hva vil ditt råd være? Eller dine råd? Altså, når det gjelder ledelse, så tror jeg det viktigste poenget her er å lære å lede på avstand. Og der ville jeg egentlig sagt til folk at de må være mye flinkere enn det vi har vært hittil, og gi folk retningssans og motivasjon til å levere på oppgaver selv og se helheten. Ja. Vi må gå fra kontrollerende ledelse til en sånn type motiverende mentoring-ledelse. Det finnes masse teknikker for det, der er du verdensmester. Men jeg tror at vi må forstå at det er en annen modell vi leder etter nå. Når det gjelder dette med data fra alle og så videre, så tror jeg også at vi må forstå at personalisering, altså det at jeg får veldig tilrettelagte tjenester, om det er fra Amazon, eller fra min lege, eller fra min leder, dreier seg om at de har samlet masse data om meg og forstår meg. Nedsiden av det er personvern eller manglende kontroll derav. Og det som er veldig viktig der er å forstå at det er de gode, altså at vi har kontroll da på de som har data om oss, og at vi er trygge på at de gjør det på en trygg måte. Og der mener jeg at politikerne må jobbe sammen da med ledere. Og jeg tror at jeg er tryggere på at dette skjer i Norge, riktig, enn for eksempel i USA eller i Kina. I Kina av politiske grunner, i USA av økonomiske grunner. Det er klart at hvis noen har mine helsedata i USA, så vil det påvirke prisen på helseforsikring jeg vil få. I Norge får de ikke lov til å gjøre det, for vi har tilgang alle sammen. Så jeg tror at vi har en del nasjonale muligheter til å utvikle systemer for dette her, som resten av verden kan faktisk lære fra, nettopp fordi vi har så stor grad av tillit i samfunnet vårt. Mm. Men det må være tillit med kompetanse om de mulighetene som ligger i teknologi. Veldig bra. Her har vi fått noe å tenke på. La meg prøve meg på en kort oppsummering. Det er grunn til en kalle det nøktern teknologioptimisme her, for vi kan få til ting vi ikke har fått til før, og det kan gi bedre og mer interessante jobber. Men det er en del utfordringer knyttet til det, og det må vi ha kompetanse på, og dermed så blir det vårt valg hva effekten av teknologi blir. Den er ikke automatisk som faller ut av teknologien. Vi trenger kloke og aktive regulatoriske myndigheter, men også ledere. Og hvis vi vil utforme fremtiden, ha styring på fremtiden, så må vi faktisk skape den selv.
og ta tak I dette, og ikke bare vente på at alle andre skal ha levert det. Det var siste ord her nå. Jeg vil takke dere. Sjekk ut bøkene deres, og ha det bra til både dere I salen og alle dere I de 1000 hjemmekontor.